Hei og velkommen til en ny video her på min kanal, Anders Solum, og der fotballskills kanalen for deg som elsker fotball. Og hvis du gjør det, så er det bare å trykke på abonnentknappen med en eneste gang. I dag så har jeg tatt turen til Jessheim. Jessheim stadion, her spiller Ullkisa sine hjemmekamper. De spiller i Obos-ligaen og har som mål å rykke opp til Eliteserien. I dag så skal jeg møte en av spillerne. Han er ekspert på noe som ikke er så vanlig å være ekspert på hvis du spiller på den posisjonen. Hvem det er, det skal vi bort og finne ut av nå. Stefan Hagerup, velkommen til min kanal. Takk for det. Du er keeper. Stemmer det. Og så er du frisparkekspert. Ja, frisparkekspert er kanskje litt til å dra en endler, men ja, jeg har... Ja. Du har trent litt på frispark. Trent litt på frispark, ja. Det kan man si. Hvorfor har du begynt å trene på frispark hvis du er liksom keeper som er din greie? Nei, det har jo... Jeg har alltid vært glad i å skyte fra tidlig alder og... Så er det liksom bare sånn, jeg har stått igjen litt etter trening, og noen har skutt litt, så har jeg slengt meg på og testet litt og prøvd ut litt, og så funket det bra, og så ja, det har bare vært gøy, så bare holdt på med det videre da. Ja, der ser dere toppspillere, de trener også på ting som de synes er gøy, ikke nødvendigvis bare det som er nødvendig, men fotball skal være gøy, det skal være gøy å trene. Er det noen spesielle du har på en måte lært det her også, eller har du lært det på egen hånd, har du sett noen andre... storspillere som har... Ja, altså jeg har jo sett, jeg har ikke sett og så, på å si, kopiert, det vil jeg ikke si, men jeg har sett, altså pekt ut sånn, de der Drogba da. Den teknikken jeg liker med, du får bra fart på kul med innsiden, og så dupper han rett over muren. Ja, og så er det, en forsvarsspiller, jeg husker ikke helt navnet på han, men... David Lewis. Ja, ja stemmer. Ja. Han husker jeg hadde et veldig langskudd, som var litt sånn veldig med innsida. Men vi skal komme litt nærmere inn på teknikken etter hvert. Det jeg tenker vi gjør nå er at du har varmet opp litt, og så viser du meg litt hvordan du skyter. Får du noen skudd, så kan jeg kanskje gå litt i mål, og så får vi se. Ja. Vi kjører på. Vi kjører på. Ok, Stefan, du hadde noen susere der. Ja, det ble noen gode treffer for. Ja, vi ser på en måte at det er skikkelig fart i ballen, og så dupper den. Så hvis dere tenker at keeperen står i den ene siden, så skal de til å rekke bort. Du som er keeper, du også. Du skal være på vei i hvert fall for å klare det. Det skuddet går nesten. Hvis noen av dere lurer på om det her er noe som funker i kamp, så kan dere jo ta en titt på det klippet her. Det er det råste jeg har sett. Ja, det var bra treff det der. Ja, det var et drømmetreff, rett og slett. Ja, det var treningskamp. Det var et treningskamp mot Elverum, ja, for litt stund siden. Ja. Tror du du kommer til å ta frispark fremover? Har du noen ideer om det? Treneren vår, Trond Fredriksen, har i hvert fall sagt at vi skal få muligheten fremover, så... Ja, det synes jeg også. Og til dere som følger med, gi en like på denne videoen her hvis dere vil at Stefan skal ta frispark videre. Bra. Ok, da skal jeg gå litt i mål. Dere som følger med på kanalen vet jo at jeg er en superkeeper. Helt forferdelig dårlig. Men jeg tenker at jeg stiller meg opp i mål, og så tar du noen frispark til. Og så får vi se litt hvordan det ser ut, og kanskje jeg kommer bort i ballen. Vi får se. Er du klar? Jeg er klar. Yes. Ja,
Ja, Stefan, hva synes du om mine keeperferdigheter? Nei, jeg kan si det sånn at jeg har sett bedre. Du har sett bedre, ja. Det er helt sikkert. Det har jeg også. Men uansett, det var kult også på en måte stå litt i mål og kjenne litt på hvordan det er å få frisparka imot. Og selv når jeg juksa litt, så var det vanskelig egentlig å rekke bort. Men kanskje en annen gang, hvis Stefan har lyst, at vi kan ta og lage en litt sånn keeper-video. Hvor du forklarer meg litt, gir meg noen tips på hvordan jeg skal bli bedre i mål. Men det dropper vi i dag. I dag så fokuserer vi på frispark. Så jeg tenkte, vi har mange unge seere som har lyst til å lære fotball, og spesielt sånne fotballskills, som vi kaller det på godt norsk, ferdigheter. Så jeg vet ikke om du kunne bare forklart veldig, veldig kort hvordan du skyter frispark på den måten der? Jo, jeg kan jo ta en hva som er viktig å tenke på. Enkel gjennomgang. Det viktigste med min teknikk er at man, det vinket på fotbladet. Det får det mest mulig flatt når du skyter. Du setter stamfoten, og så prøver du å få fotbladet mest mulig flatt. Ja. Og så er det selvfølgelig treffpunkt på foten også, da, at man prøver å treffe noenlunde her. Ja. Det er på en måte på det harde området der. Ja. Så jo mer du flater ut, jo lettere er det å få ball til å gå rett opp og rett ned. Ja. Hvis du får vinkel på den, så får du skruen, det kjenner sikkert du til. Ja. Jeg er litt god på skru, det pleier jeg å få til, men akkurat den der synes jeg er vanskelig, så jeg skal trene litt på det. Men helt rett, sånn at du ikke får skru på ballen, at ballen går, dupper opp og så rett ned. Ja, så er det greit å få med å sette ut hoften når du skyter over, da, for å skaffe den vinkel mest mulig optimalt, kan man si. Ok, så hvis du legger ballen der nå, og så hvordan gjør du det med hofta? Det er at du setter foten, og så setter du ut hoften for å skaffe deg best mulig vinkel til å skyte. Ja, så han kommer mot ballen og får vinkel der. Ja, ja. Ganske lik som du viste der i praksis. Ja. Noe mer? Hvor treffer du på ballen? Man prøver å treffe litt under ballen. Men hvis man treffer for mye under, så går han alt for høyt over. Ja. Så det er å finne en balansegang der. Da. Det er litt sånn, man må bare på en måte øve seg litt frem og kjenne litt på det selv. Du må trene masse og få liksom følelsen din, og da går det litt av seg selv. Lener du deg litt bakover når du gjør det, eller tenker du ikke noe spesielt på det? Ja, det blir å sette ut hoften, som jeg sier, og så lener seg litt bakover for å få ballen til å gå opp. Ja. Men ikke for mye opp. Ja, sant? Ja. Det er jo det som er... det er veldig små marginer på frispark, det er det. Så der har du noen tips fra Stefan. Han liker det ikke selv, men jeg kaller han frisparkekspert, i hvert fall etter i dag. Så jeg tror jeg ble litt motivert igjen nå, så jeg håper at dere som ser på ble motivert til å gå ut og trene litt selv. Skal vi avslutte med en crossbar challenge? Det kan vi. Ja. Første mann som treffer tverliggeren vinner. Den er greit. Vil du begynne da? Skal jeg begynne? Ja. Prøv å treffe på første. Ja. Har du sett meg? Skikkelig nå. Jeg gjør med vilje for å syke deg ut. Ja, han pleier å treffe på tre, sier han. Jeg pleier å treffe på fire. Så nå er det på fjerde forsøket, så jeg skal sette den nå. Følg med nå. Ok, Stefan. Takk for kampen. Jo. Det var velfortjent seier, det. Det var ingen av oss som presterte spesielt bra der. Nei, det var latt nå. Men sånn er det noen ganger. Kan ikke være best bestandig. Nei. Uansett, jeg vant. Det var viktig. Når er seriestart? Seriestart er vel helt i slutten av mars måned. Ja. Så da, hvis dere bor i nærheten, så er det bare å komme seg på kamp. Støtte Stefan. Følge med på om han får et frispark som går i mål. Det hadde vært kult. Viktigste er jo at du gjør en bra keeperjobb.
tross alt. Ja, det viktigste er at laget vinner. Ja, det er det absolutt det viktigste. Så det var egentlig videoen for i dag. Her oppe over hodet på Stefan så er det en ny video. Også må du huske å abonnere hvis du er ny. Takk for at du så på, og ha det bra. Ha det godt.